Per, går og starter inn på Fountain of Dreams. Jeg tror Nox liker den banen veldig godt. Ikke veldig god for Luigi. Var du med og kommenterte sist gang de spilte? Kanskje. Svein står ganske hardt i to første gamesene, og har en heftig redelse game 3. Men når Nox er på 140% offstage, og på vei tilbake med Misfire, så kan Svein bare hoppe av banen med dobbelt nisse. Og så holdt Nox på for reverse trio, men Svein kuttet ut på siste game. Ok, vel, det starter ganske jevnt her. Ja, det gjør det. Nox er en liten ledelse, men jeg har ikke mye å si. Nei, han kommer tilbake der. Falco recovery er dårlig, men ikke så dårlig. Back, men ja, der bare kommer han ikke så tilbake. Det er litt skummelt å gå av banen med Falco. Har ikke så lang distans å komme inn. Oi, her begynner down-smashene til Nox. Ja. Det er veldig... Den kommer han like veldig godt. Oh shit, jeg drepte den faktisk. Ja. Skal vi se. Han får Svein inn noen hits. Nei, men jeg tror han er ned når han prøver på backer. Ja, han får grabbe. Bare pressure av Nox. Svein kommer seg tilbake på banen. Og han får litt damage. Oi, det var nesten en air dodge av banen. Den er skummel. Nair? Det tar nesten sokken, men ikke helt sånn. Oh, backer, det er faktisk feil. Nå leder Nox. Så Nox prøver å komme seg inn, men... Ja, prøver å få damage før han mister stokken. Det er viktig for Nox nå, egentlig bare få så mye damage som mulig. Ja. Hvis han klarte å få dette stokket, så hadde det vært veldig stort for ham. Oh, han charged. Men få seine edgeguarden... Oh. Nei, jeg var litt sen på... Ja. Oi, hva er det han holder på med? Det var en god mix-up. Jeg tror ingen av oss forstod hva som skulle skje der. Nei, vent for det... Det så sånn ut. Jeg tror det bare var litt rar, jeg. Det så ut som nesten en blanding, sånn halvveis som på siden, nesten. Luigi er jank. Ja. Åh, down smash to fair, det er kanskje stort. Der, du er nesten av det. Nei, er han død? Yep. Ja. Det er sånn, du skal prøve, det er sånn den kjipeste, du skal prøve edgeguard Luigi. Nei, du skal prøve edgeguard Falco, og så bare blir du så på side bean, liksom. Ja. Hvis du er litt av off, eller bare bommer litt på executionen. Det er noe skummelt, men... Det er litt det samme på begge to i matchupet. Det er jo bare sånn, du går av banen og så dør du. Ja. Ja, Falco dør jo også super tidlig hvis du ikke får mulighet. Ja. Men det synes jo Svein løper vekk med denne seieren her. Han, ja, det var plutselig så bare fikk jo et gimp, og så har Nox blitt litt... Litt ute av det på en måte. Han ble truffet veldig mye i hvert fall. Ja, backgrounden til Svein har vært veldig bra. Ja. Og... Oi! Ja, det tror jeg faktisk vi får til. Oi. Der kom F-tilten og litt last up. Nå må Nox ha en super Luigi-kombo for... Ja. Han kan ikke truffe så mye. Han kan ikke ned ut av komboer lenger, heldigvis. Han må finne en annen måte å spille på. Ok, han får en damage. Ja, han får litt damage. Men der er det. Ja, back in. Tror jeg tar det, game 1. Vet jeg at det er best av 5. Skal jeg gå og si det? Jeg tror det er super bracket. Hæ? Det er super bracket, men... Nei, Svens... Nei, Flames har det. Du kan bare ta på deg mikken. Heldig er meg, jeg får fortsatt med kommentarer. Jeg liker kommentarer, okay, det er gøy. Ok, jeg tror du får å løpe vekk. Nei, ta det med ro, kommentarer er gøy. Her, med denne matchen, den er enda gøyere. Her ser vi... Svein, han går fortsatt inn, han har fortsatt så mye momentum fra last game. Ja, han... Han får mye damage. Oi, der er Luigi av banen, og det er kanskje gimpe. Det var bra mye. Det var bra å liksom vente der. For det er liksom skummelt å være for lenge på legend. Når Luigi er under det. Ah, ok, misfire. Hvis vi truffet den, så kunne det vært stokket på sånn. Men liksom, det er litt skummelt å være under... Nei, over Luigi når du er på ledge, han er oppe igjen. Hvis du blir truffet av den, så blir du noen gang bare gimpet. Ok, det var faktisk veldig bra stokket sang. Og du ser han synger til musikken han har på grunn. Han er in the zone nå. Men her kommer... Vi truffet down smasher! Truffet av tre down smasher på rad. Det tar deg ut av zonen, men heldigvis var det bare to. Ja.
Han er litt inne i sekunden fortsatt, så er det liten der. Ja, men du ser Nox, han kommer liksom inn her, får noen downsmasher, og så... Men gammel lyset en downsmash på Peachy, at den kan lede inn til seg selv flere ganger, og så ser det til en sånn fair, og så bare er det sånn 80% på edgecard. Ja. Åh! Han skulle hoppe på Dare, men han... Men det ser ut som han ikke bryr seg så mye. Han ler litt, han har det gøyt, det er bra. Åh, bommer så vidt på. Han fikk readen, men ikke... Ikke timingen. Åh. Hva er det du ler? Her kommer Becker da. Og ler av gode minner. Choking på hva som prøver. Ikke stå mobstreamen. Jeg må bare ikke streame det. Må bare med! Jeg må med deg! Så er det moro. Yahoo! Men her kommer Nox litt tilbake. Han gjør det ikke så dårlig nå, han er bare en stokk under. Faktisk ikke en hel stokk under, egentlig. Og det er killet. Det er faktisk killet. Nå går det bra. Svein har fortsatt ledelsen, men han må passe seg litt her, fordi Luigi er skummel. Åh, downsmashen er! Fire stykker! Åh, til left smash! Det var smash. Og det er stokk igjen. Det var smash, var det fyr. Left smash, jeg sa feil. Det der var en syk, ser du til det? Fire downsmashen, left smash. Det er faktisk den sykeste Luigi kom igjen noen gang jeg satt på Nox. Det var sånn fire downsmasher inne i en F-smash. Men Nox er ikke amused i det hele tatt. Nei, det er serious business. Hvorfor leder av downsmashen mine? Igjen? Åh! Han fikk feil side, så det hadde vært andre siden, så er det en hit. Og nå er det litt sånn omvendt til sist game, nå er det sånn Svein som har mistet det litt. Åh, ja. Den upptilten! Åh, den upptilten var god! Ok, ja, Nox løper vekk med Gina. Så liksom, hvis Svein ikke hadde SD-et den første stokken, så tror jeg han hadde vært i en god posisjon her. Ja, ja. Jeg tror det affekterer litt mindset hans nå. Men jeg tror etter den komboen så blir han litt sånn satt ut. Ja, det også. Men han har fortsatt muligheten for å ta dette, men han må passe seg for straight, og det er for done. Og det er sikkert. Jep. Efter den blir ikke veldig bra der, tror jeg ikke hva du med. Han knocker det ganske langt, det er veldig fin hit. Så det ser bedre ut for Nox nå. Kjekt å se så mange folk på Glade gutter Bergen. Ja, det er 28 med på turneringen, tror jeg. Ja, det er 28. Veldig fint. Og vi har en ekstra sideturnering i et veldig gøyt anime-spill. Jojo. Jojo. Sånn, jeg er med, og jeg er sikkert litt ikke gøyt av. Men det er greit. Det var jo mission accomplished, det var det jeg ville. Og så, akkurat som sist game så kjører Svein hardt i starten. Ja. Startet veldig, og jeg tror han fikk readen, men han var litt sånn... Ja. Det tok så lang tid da han ikke var helt confident. Bra down smash. Det var en god down smash. Han ser at Svein misset... Nei, at Nox misset attacken på down smash. Yep. Oh. Her kommer Down Earth, Shine comboen. Nei, Nair & Luigi er nok bedre enn... Nair & Luigi er bedre enn alle Nair. Åh, han prøver seg på F-tilt, Janky. Laser er feil, hva er det? Ja, sånn skjer. Dette ser veldig bra ut for Svein. Svein, men Nox får inn en fin combo, og det er stopp. Han får en fin G-Fair, og det er første saken. Det er jo sånn du starter en comeback, du tar et stokk. Jeg liker veldig godt å lande med nedbe på den første stokken til Svein. Fordi hvis han får den, så leder det inn i downsmashen, faktisk. Åh. For du har jo sett den og truffet nedbe uten at Svein crouch-canceler det, og så får han downsmasher av det. Downsmash leder til fair, og det gjør. Ja, så... Åh. Oi. Men det var stokk. Åh, han trenger enda en misfire. Åh, får han! Åh, får han! Åh. Åh. Nå er Nox i humøret. Åh. Det er downsmash. Oi, downsmash. Blir det enda en downsmash? Nei, blir det near. Får han enda en misfire? Jeg tror han klarer seg uten det. Jeg tror han sparer han til neste gang. Hvis Nox får dette stokket kan være farlig for Svein. Ja. Svein hadde jo en god ledelse igjen, men... Shine dreper faktisk nesten. Shine dreper ikke helt enda, men der kommer back here. På 200%. Å, multishine, det er ganske hype. Det kan ikke jeg gjøre. Ikke gjøre det. Sad boy stream. Ja. Oh god, her går faktisk Svein ganske hardt inn. 46% på en combo. Han bare bygger på. Oh, down smash. Jeg tror han burde slått å gå på down smash egentlig, for han får ikke et kill av det.
Åh, fuck hele ned. Fuck hvordan, fuck hva det gjøres. Det var en gøy lyd. Ja. Where did that bird? Nei, ja, det ser bra ut for seg, men liksom, Nox fikk inn den syke komboen i siste game, og da skjedde alt. Nei, backhand tar det. Jeg vet ikke hva han skal gjøre der, men Fear virker som en ganske dårlig option. Backhand er veldig bra å ta edgeguard med når de kommer opp på kant. Nei, men hva skal Luigi gjøre når han kommer opp derfor? Jeg tror han heller burde regrab med invincibility og så hoppe opp. Jeg kunne prøve å mixe opp litt i hvert fall. Fordi liksom, nei, ja, mixe opp bra, men hoppe på Fear, det virker veldig punishable. Hvis du ikke treffer, så blir du drept. Men hvis det treffer, da er det nice. Ah! Det er sånn jeg spiller bare, spennende. Hvis det treffer, spinner jeg! Oi, oi! Nå ser det litt mørkt ut for Nox. Ja. Men han kommer seg tilbake, faktisk. Han prøver seg å rappe igjen. Vel... Ja, det var stopp. Ja, det var... Ja. Sein tar det gamet. Litt skummelt, men det får seg to games igjen for Nox. De har det fortsatt gøy. De har det. To glade gutter. Inntil videre. Åh, nei! Det kan bli dårlig. De er fortsatt glade gutter. Veldig bra. Åh, alle fire smiler sånn fint. Åh! Så den fine koppen er fangt i skapet. Olde sa han kledde meg. Hæ? Olde sa denne koppen kler deg veldig. Åh! Oi! Shameless advertising har poppet på GG Bergen. Greit. Forklart går han til FD, det er vel en bra barn for Luigi. Eller, han kan bli laser, kan han? Ja, nettopp. Så kanskje ikke dette matchupet. Et mot Fox er det bra. Vi kan ikke til Yoshi's, fordi han ble bannet, antar jeg. Det er ikke banning, best fan. Vi kan ikke til Yoshi's. Kanskje ikke liker han barn så godt. Falcon kan drepe tidlig der også. Og laser off top. På Final Destination så får han leve ganske lenge. Det får ikke Falco, for han dør før han treffer Blasteren på alvor nå. Tror jeg. Hvis du treffer Blasteren med Falco, så vil du ikke komme tilbake med side B. Altså. Selv hvis ikke du er veldig høyt. Det er faktisk ganske jævnt. Jeg skulle tro at det er ganske vanskelig neutral for Luigi. Ja, det her er komboen han får ut. Men ja, det går ganske bra. Det er punishen Luigi har dette matchupet. Neutral er helt forferdelig på grunn av det. Men selv om han liksom ikke har fått de store punishene, så er det fortsatt jævnt. Han har bare fått stray hits. Men Nox må bruke wavedashen sin mer, føler jeg ikke. Han spiller litt defensivt. Jeg tror det er liksom tingen med at det er så skummelt å gå imot laserene når han har... Nei, wavedashen mot dem når han har laseren. Ja, det. Han prøvde seg på en waveland, men det var ikke god nok for å få invincibility igjen. Men der kommer til. Oh shit, det fløy langt med det. Nei, det var en skummel til, den kom ut, den er ingen steder. Men jeg tror også det er liksom... Luigi bør ikke spille defensivt i dette matchupet. For det er bare å legge laseren om. Altså, det eneste han har for å svare på long range, det er jo fireball, så det er jo ikke det du bruker ditt til. Det er jo ikke sånn camping-projektiler. Oi! Det er mer sånn, kommer deg tilbake og dekker. Åh nei, han er sted igjen! Igen. Det er andre gangen jeg hadde satt det. Ja, og Nox smiler han. Nei, Nox han synes det var gøy! We take those! Men han får stalker med en gang da. I stedet for... Når det skjedde siste gang så fikk han masse skade. Det ødelagte hele gamet for han, tror jeg. Ja. Fordi han tok masse skade og han gikk ut av zonen sin. For jeg følte at han var skikkelig in the soul i starten av det satt det. Han blir veldig mye den som han har kjørt. Han har crash guys alle danser på lyd. Ja, det er jo ikke en god idé egentlig. Da kan du bli gjort det igjen, i hvert fall nå. Oi, god. Oi, han prøver seg på Dam Smash. Backer til F-tilt. Han trenger en til F-tilt. Stemmer. Ja, det er faktisk død. Åh, det er ikke død enda. Jeg trodde du var ferdig der. Jeg føler han ble hoppet opp på Fairet enda. Åh nei, han må hoppe! Åh, han ble så gimpet der. Jeg hadde han oppgitt med en gang, så... Han var liksom, han var for langt vekk her, tror jeg. Oi, han jabber i stedet for F-tilt. Det er litt uheldig. Han bare tar mye damage, fordi... Ja. Neutral her bare har vært sånn de får en hit hver, egentlig. Men jeg føler også at når en liksom blir gimpet, så får den andre inn putte mye damage og bare... Momentum har vært veldig sånn, fram og tilbake. Åh, der er det ferdig. Og Svein tar det 3-1. Men det var close games. Det var bra games også jeg satt på. Selv om litt uheldig med 2 SD, så var det close.